Oh, Trond, se på dette! Det ligner på dine røde lysende kinn! Oi da, se her! På denne nydelige greia! Oh, se så pen det... Ikke rør den! Jøss! Hva under jorden er galt med Manny? Hvorfor gjør han dette? Aurora Borealis. Manny, la oss hjelpe deg! Svele og bringebær. Molly, hvor du er? Mark, det ser ut som boken har kranglet med sin så perfekte vokter. Dette kan være vår sjanse. Du har rett. Hvordan kan vi vise den boken at vi er hans venner? Hva liker bøker? Jeg har det! Jeg begynner å få teken på det her. Så du hvordan jeg kjørte fra den store bølgegreia? Det er vanskelig å se noe med øynene lukket. Kom igjen, folkens! Pass på avstanden! Er det Lester? Ja, og Milo og Meline. De tenkte de kunne gi Manny noe godt. Men så ble de trollboende, og nå er de blitt til mark! Hva skjedde? Dette er ikke bra. Manny tok til seg en ny side, og nå er han blitt en helt annen bok. Du må komme deg til ham, men hvordan i all verden skal vi komme oss gjennom kraftfeltet? Jeg har kanskje det dere trenger.